I dag skal jeg vise deg noe som man kaller for modify, altså modifiere. Den ligger her oppe og ser ut som det er blått M på, for modify. Og først når du åpner det, så ser det ikke ut som at det går an å bruke noen ting, for det er helt grått. Men det du må gjøre, det er at du får markere minst 2 figurer, så kommer disse fram. Nå har jeg laget disse her ganske like det som er her, bare for at du skal se tydelig hva som skjer. Så jeg har også laget en firkant og en sirkel, og så har jeg lagt de på hverandre. Og når jeg markerer disse to her, så kan jeg velge noe av det som er her. Og den første er veld, og det betyr også smelte sammen, eller sveise sammen. Og når man trykker på denne her, så ser du hva som skjer her. Nå ble de to smeltet sammen til en figur. Så skal jeg ta og angre denne her. Så vil jeg ha den tilbake igjen. Og neste er intersect. Det betyr at den stanser ut, så det bare blir den lille mørke delen her igjen. Så selve figurene forsvinner, og det er bare den lille delen der de overlapper hverandre som blir igjen. Så. Neste er subtract. Og det som skjer da, det er nesten som når du baker pepperkaker eller noe, at du har dette her er kakeformen, og denne store firkanten her er deigen som du har kjevlet ut da. Og så bruker du denne her, den som ligger øverst. Det er jo den som er øverst som stanser ut, selvfølgelig. Og det som skjer her nå, det er at den kommer til å forsvinne, ser du? Det blir den igjen. Så subtract. Subtrahere betyr jo minus, sant? Så nå har jeg brukt kakeformen til å stanse ut hjørnet på deigen med her. Og da forsvant formen. Og så skal vi tilbake igjen. Vi får se så ikke det blir noe rart her. Og så har du noe som heter crop. Og her står det select 3 or more shapes. Så nå må jeg også ha 3 figurer for at dette skal fungere. Så derfor har jeg tatt med en til her. Så markerer jeg alle disse 3. Disse her fungerer omtrent på samme måten som med intersect her. Det er bare det som overlapper som blir igjen. Alt annet forsvinner. Så. Nå ble det bare de igjen, der de overlapper hverandre. Neste er subtract all. Når du trykker på den, så ser det ikke ut som det skjer noen ting. Før du begynner å flytte på det, og da ser du at de har stanset ut. Men alle figurene er fremdeles her, de forsvinner ikke. Så kan man jo for eksempel lage et lite puslespill eller noe sånt, kanskje. Du kan jo også selvfølgelig bruke den her, og så legger du alt på andre siden, og så legger du den der, og så gjør du det samme igjen. Så klipper han ut neste hjørne. Så da kan du også bruke samme form til å klippe ut flere ganger. Så mange ganger du bare vil, så lenge det finnes noe igjen. Og skal vi se, jeg tar tilbake igjen alt igjen, så jeg slipper å tegne alle på nytt. Skal vi se. Der har vi alle igjen. Og så, den siste her er divide. Den deler. Og da skal vi se, når jeg trykker på divide, så ser det heller ikke ut som det skjer så mye. Du ser at du får noen nye firkanter her. Og det som skjer er at alle former blir igjen, men også det som blir stanset ut. Så du får beholde alle dine former, så det blir delt opp akkurat som det ble i sted, men du får beholde alle formene. Så det er det som er forskjellen på alle de der. Og
Så dette her kan du jo bruke på samme måte som for eksempel en pepperkakeform, eller du kan bruke former til å lage nye former. Du kan jo for eksempel lett lage en, skal vi se om vi tar en sånn, og så lager vi en liten til der, og en liten til der. Og en liten der. Og så kan vi sveise disse sammen. Så helt plutselig så har vi en liten bjørn. Så fort kan man også tegne egne filer, om du forstår hvordan du bruker disse her. Så er det bare å legge til det man vil ha her. Ikke akkurat så rett og fint, men du forstår hva jeg mener. Så det er veldig, veldig lett å bare lage seg nye figurer og tegne egne filer. Så slipper du å kjøpe så mange. Du bare tegne noe eget. Du kan bestemme helt selv hvordan alt skal se ut. Ja? Ha det bra.